Du kommer fra en dimensjon der alt handler om krig, tro, tyranni og makt. Hat, hevn og rivalisering. Der forskjellene er fred og frihet. Likhet og ulikhet. Godt og vondt. Livet etter døden vil aldri bli beskrevet likt. Bare den som går igjennom det, vet sannheten. Og den som går igjennom, kommer ikke tilbake med svaret. Og hva kommer etter din død?